Visste dere at neste onsdag, den 20. januar, så det kunnskap I vekst på Bertekan utehuset? Det begynner klokka 8:30. Ja, for dere har tenkt å komme, har dere ikke? Det jo en unik sjanse til å møte potensielle arbeidsgivere fra regionen. Kanskje du praksissøker? Da hadde jo en perfekt mulighet til å møte potensielle arbeidsgivere. Gå på kunnskapivekst.no for mer informasjon. Men da sjåast oss onsdag 20. januar, klokka 8:30 på Kunnskap I Vekst da.